Skal vi tage en sådan en nedtælling? Sure. 3, 2, 1. Hallo, Jostein. Hallo, Are. Ja. Hvad sker? Nej, Resident Evil 0. Ombre. Yeah. Jeg husker ikke, da det ganske længe siden vi spilte dette her sidst. Ja, vi kom, det et helt nytt sted, så vi kom til, ikke det? Ja, og vi har nettopp blitt reunited, husker jeg. Vi tok et tog. Det var det siste vi gjorde. Nej, vi skal ta et tog. Ja, vi skal vel... Jeg vet ikke helt. La oss gå ned her. Dette da Tom Clancy's The Division, vi spiller nå. Står det det på Twitch? Nej, det gjør ikke det. Siden det var det vi spilte sist. Tror du står riktig nå? Det står Resident Evil HD på vodden til når vi spilte The Division. Ja vel. Det er i så fall PlayStation-appen sin feil. Ja, det jo sannsynligvis det. Nå står det Resident Evil Zero HD. Ja. Nå er det riktig. Nice. Så. Så det... Så... Kunne vi ikke kjøre toget? Nei, no, doesn't have any power, står det. Ah, ok. Men vi har en eller annen sånn ting. Ah, mansion plutselig. Det jo den som vi har åpnet. Ja, det har vært her tidligere. Ja, stemmer. Det der plassen her. Ink ribbon? Ja, trenger ikke ta den med. Vi har fem stykker liggende med typewriteren. Ja. Tror ikke vi kommer til å trenge det, altså veldig mange flere. Nei, kanskje ikke. Hvis jeg tar frem kartet, så kan vi kanskje begynne å planlegge litt. Men hva er den der pilen som går der? Åja, oh, det er en plass hvor du kan bruke hookshot sikkert. Åja. Oh, yeah. Tror du det? Kanskje. Det går å se. Det virker kjent. Ja, det er sånn plass for hookshot-greier. Ja. Men det trenger vi ikke gjøre lenger, fordi vi har låst opp denne stigen her. Nå har du prøvd å... Det var feil knapp. Har du prøvd å få... Hvordan er det vi skal få på strømmen? Jeg vet ikke helt. Det er batteri. Nei, det er en tennplugg. Ja. Vi bare hentet en tennplugg. Ja. Så det... Necessary to get the key okay. Before moving again. Yeah. Ok. Yeah. Mm. Jeg mener å huske at vi hadde gjort det vi skulle her. Nei, vi har bare reunited. Vi har ikke faktisk brukt denne tennpluggen. Så... Vi må finne ut hvor vi skal gjøre det. Husker du? Ja. Hvor? Sikkert oppe der. Kanskje. Gå opp og se. Hvor langt har du kommet på Twilight... Princess spør Kristoffer. Jeg har akkurat tatt det tredje tempelet. Ja. Hvilket er det nå igjen? Vanntempelet. Det er kult, synes jeg. Det er ganske kult, ja. You can't open it. Mm. Betyr det at det ikke går an i det hele tatt, liksom? Kanskje. Ja. Det stod jo ingenting om at det var noe sånn motiv på, eller noe sånt. Nei, nei. Åh, hva er det for noe, den knappen der? Vi har trykt på den allerede. Ja. Da så... Går det her og ser? Ja.
Vi må nesten bare utforske litt rundt omkring, bare for å finne det. Ja, vi må nok det. Men tennpluggen, den må jo brukes i nærheten av det toget, vel? Jeg skulle tro det. Det var litt derfor jeg gikk inn her, fordi dette er et rom som var det ganske nærme. Ja. Men... Nei, jeg tror vi må inn i det rommet som toget står i. Ja. Det må jo være noe der. Men jeg tror vi må åpne den døra. Ja. Den er rød, som du ser der. Ja. Ja, så den kan åpnes. Ja. Tror det. Ja. Men vi mangler ingen nøkler i dette stedet, tror jeg. Nei, her har vi vært overalt, bortsett fra inn den døra og inn i the cable car. Ja, det har det. Det var der du fant den pluggen, vel? Nei. I don't know. Fuck! Dette er problemet med når de har gått så lang tid uten å spille spillet. Apropos Bimmy og Jimmy, så er jo Double Dragon 2 på PS4 nå. Fett! Arkade-versjonen av Double Dragon 2. Ja. Som en del av de der Arcade Classics, eller hva det heter for noe. Ja, har du sett de på PS4? Ja, mange. De dukker opp sånn av og til. Ja. Jeg så det var et annet spill som skulle komme nå på PlayStation. I dag, kanskje. Salt and Sanctuary. En 2D Souls-lignende spill. Åh! Oh. Ok. Har du prøvd Black Desert ennå? Nei, det har jeg ikke. Det virker litt fristende. Det ser kult ut. Men det er litt sånn, jeg synes det spillet så skamfett ut for et par år siden. Ja. Men nå så er jeg litt sånn... Er det subscription det? Nei, det er det ikke. Det er sånn som Guild Wars. Det er bra. Denne her så ut som noe... Nei, reference room, det, ja, det var noe jeg trengte for å løse puzzles med disse to, ja. Når de var på forskjellige plasser. Yeah. The fuck? Den var ny. Ja. Har vi vært her? Ja. Det har vi. Ja, det var ikke så mye å gjøre her inne. Lol. Men vi må åpne døra med toget. Ja. Eller cable car, var det de kalte det? Ja. Det var det. Vi ser her. Men ja, jeg har akkurat kommet til... altså, i Twilight Princess er jeg akkurat blitt ferdig med alt som jeg ikke liker med det spillet. Og nå kom til når spillet begynner å bli skikkelig awesome. Cool. Jeg skal gå og plukke opp Master Sword. Yeah. Hvor er det du gjør det? Nå igjen, jeg kan ikke huske det. Det er i nærheten av der du begynner. Ok. I skogen. Er det det, ja? Hvis jeg husker riktig, det er ganske lenge siden jeg spilte det. Men det er sånn, du må gå opp til der som den første dungeonen var, og så må du gå en... Nei, vent. Nei, jeg husker ikke helt hvor det var, men jeg husker at det var i den skogen i hvert fall. Ah!
Du kan komme deg inn i kontrollrommet med hookshoten. Ja. Du kan gå under kontrollrommet. Ok. For that ass. Går det an å... Nei. Nei, men da må jeg finne hookshoten først. Ja. Og så, du må komme deg, du kan komme deg inn der unnenfra. Ja. Ok. Det er et hull i gulvet der. Ja. Ja, vi tror vi blir ferdige i dag. Et lite tips er å flytte over Inkribben til Rebecca. Ok. Sørg for at hun har noen på seg. Ja. For det kan hende at du snart ikke får bruke billig. For some reason. Det er ingen som har kommentert at vi streamer mens det er sport i dag, da. Ja, så greit. Det er vel... Hvordan vi våger å streame dataspill når det er sport på TV. Ja. Jeg har aldri vært noe særlig... Oh, Jesus, den kameraen... Fuck! Jeg har aldri vært noe særlig fan av sport. Nei, ikke heller. Sånn generelt sett. Jeg liker... Nei, ikke heller. Eller jo, når jeg var liten så var jeg fan av fotball, jeg så. Ok, ja. Og så var det en stund jeg likte veldig godt tennis. Ja, tennis er jo ok det. Ja. Jeg liker pro wrestling, men teller kanskje ikke. Se her! Ja, se der. For har vi ikke tenkt på det? Nei, jeg vet ikke. Fordi det er 3 uker siden sist vi spilte dette. Det er nok derfor. Ja. Du skylder på det. E-sport er også en ting som jeg ikke har peiling på. Ja, jeg har pleid å se litt sånn Dota-turneringer og sånt en gang iblant. Men... Ja. Ja, stemmer det. Jeg må ha den der tennpluggen. Men kanskje jeg kan låse opp den? Ja, nå kan du sikkert låse opp. Åh! Sikker på du har riktig kontrollscheme på nå? Ja. Ja, det. Det er sånn at jeg, i den retningen jeg holder, så går det. Men når kamera skifter, så fortsetter vi i samme retning, uansett hva jeg holder i, liksom. Så... Åh, Jesus. Så jeg må liksom stoppe opp for å skifte retning, da. Ja. Hvis jeg... Hvis kamera har skiftet. Det er det eneste. Det skjer også ofte i Twilight Princess, og det er fucking irriterende. Av og til så bare... Du må stoppe opp for å kunne skifte retning på hvor dere springer hen. Jeg døde flere ganger på den broa jeg, med han der goblin-duden. Når du skal ri mot hverandre. Ja, stemmer. Jeg døde fordi jeg klarte ikke å snu hesten, og så kom han bare og tok meg bakfra. Ja. For den hestestyringen er for jævlig dårlig. Den er ganske fæl. Jeg setter meg opp til fast i vegger og sånne ting. Så det er helt amazing og dårlig det. Ja. Jeg husker ikke at det var sånn. Nei, ikke jeg heller. Men vi har blitt... Kan du plukke opp den jævla inkribbenen? Kom an. Sånn, ja. Jesus. Nei, jeg husker at... eller, vi har jo sikkert blitt bortkjemt på hestestyring i... Alt annet. Ja. Hvordan var det? Black Ops 2.
Var det hestestyring? Ja. Du rir på hest en del der, ja. En level der rir du på hest. Du drev og skreit at de hadde motion capture av hester eller noe. Sånn feil klappgreier. Ja, stemmer det. Du har helt rett. De motion capture av hester og sånt. Ja. Ja, nei, altså, jeg tenkte på Metal Gear Solid 5 hovedsakelig. Altså, etter jeg hadde spilt Metal Gear Solid 5, så gikk jeg tilbake til å spille The Witcher 3. Og da var det jo ri på Roach helt forferdelig. Ja, der var også hesten ganske bad. Ja. Men bedre enn Twilight Princess. Ja. Jeg føler Ocarina of Time er bedre, til og med. Men det er mulig jeg husker feil. Jeg tror du husker feil. Ja, ok. Jeg er ganske sikker på at Ocarina of Time er nøyaktig like dårlig. Ja, sånn, ok. Presist. Ja. Like dårlig. Animasjonene i Twilight Princess er litt bad. De er litt... Du merker det er 10 år gammelt. For... Det er sånn, når Link går, så er det så jævlig sånn, det er så sensitivt. Ja. Plutselig så løper du. Mm. Jeg synes animasjonen er ganske bra, da. Ja, ja. Men, ja, altså, det er litt sånn, du merker at det er et litt eldre spill, ja. Sånn sett. Yep. There doesn't seem to be any power. Jeg må kanskje gjøre dette. Ja. Nei. Nei vel? Nei, ok. Alright. Nå må jeg klatre opp igjen og gjøre noe mer der inne i det rommet, sikkert. SMH. Vet du hva det betyr, er det? Nei. Shaking my head. Det skal være en reg-coil her, har du funnet. Var det ikke det jeg nettopp satte i den der, da? Jo, det var kanskje det. It's missing an input reg. Nei, det var en annen type reg-coil jeg satte i. Ok. Da må vi finne en til sånne ting. Input reg-coil. Og den har vi ikke. Nei. Her står det, input reg coil, you found it in the room next to the one with the green charm. Ok. Jeg vet ikke hvor det er. Prøv å finne ut av dette her. Nesten som hesten er laget av gelé, den... Ser jeg ikke helt. Men uansett, så, altså, grunnen til at jeg liker så godt hesten i Metal Gear Solid, er at han reagerer bedre på det du gjør på inputtene, i tillegg til at han pleier ikke å bare sånn stoppe opp fordi du rir over en bro eller noe, sånn som i The Witcher. Og ja, i Twilight Princess er problemet hovedsakelig at han snur seg, han... Når du, det er vanskelig å snu hesten. Det er vanskelig å styre hva retning hesten skal gå. Ja, prøv å finne ut av hvor den er. Hva heter den andre tingen du hadde da? Jeg husker ikke. Nå var det med dumpen uansett, så... Ja. Hette han Output Reg Coil? Nei, det kan godt være. Han heter et eller annet Reg Coil i hvert fall. Ja, for det er bare to. Ja, ja. Vi må finne Input Reg Coil. Ja. Skal vi se her. Det er i laboratoriet, så det er ikke langt unna. Nei. Jeg bare tok med meg hookshotten for å tilfelle jeg trenger den. Skal vi se, laboratoriet er inne her, er det ikke det? Jo. Det skal være en input reg coil on the shelf i rommet ved siden av... Her står det. Har vi funnet en green charm? Ja, det er vel den tingen brukte å låse opp en dør med siden. Ja.
Og den var vel inni her. Så, ok, så i rommet ved siden av her skal det være en input reggae coil. Det er ikke noe rom ved siden av. Skal vi se. Head switch, skal vi se. Grab the charm, head to the door at the end of the hallway. In the next room, pick up the input reggae coil. Ok. Det er sikkert her. Ja, dette ser ut som et laboratorium. Så in the next room. Det er vel her da. Ja. Skal være på hylla et sted. Det er en note vi ikke har funnet. Ja. Investigators report. Dr. Marcus, co-founder with President Spencer of the Umbrella Corporation, disappeared 20 years ago. The results of his research have been kept under wraps the entire time. The reason became clear here at the training facility run by Dr. Marcus, well, not here exactly, but underground. When we ventured below, we understood. Then we found the evidence of Dr. Marcus's research Progenitor. Into the T-virus prototype called Progenitor. The evidence of years of hideous experimentation that used company employees as guinea pigs. We cannot know how many were forced to become subjects, but based on the evidence, no less than 20 individuals were involved. Some of them were taken deliberately to keep the corporation's secret safe. Where the doctor is now? I don't know, but considering the recent rapid growth of Umbrella Corporation, I can't help but think that this research is continuing. Mm-hmm. Yes, his experiment lives and continues to grow in the dark. Those things, the fruit of his research, that'll fill this facility. Well, they fill this facility. Oh. I saw it. Use the leech charm to open it. Also, in the next room, pick up the input red coil. So, kanskje det er rett etter du... Det er rommet etter du har åpnet opp. Ok. Så kanskje det er det rommet du nettopp var i. Eller her, kanskje det er. Maybe. Hva er det som lyser så fælt der? Lys. Det er jo ingen shelves der. Nei, det er det ikke her. Men er ikke det... Det er ikke noe det der, nei. Det er bare et lysrør. Ja. Ok. Skal vi se. Det skal være shelf next to a desk. Og der er input red coil. Det er ikke en desk her. Nei. Her da. En desk det heller, tror jeg. Nei. Hva med det der labrommet der med de der... boblegreiene? Her inne? Ja. Nei.
trengte det til å lage den der kjemikalske løsningen som for å clear ut gassen inn i det rommet der. Ja. Man, oh man. Skal vi se her. Blue, det skal være... Det er bak den blå døra. Ok. Vet du hvor det er? Nei, men... Du har bedre stedsans enn meg, tror jeg, i disse spillene. Jeg har ganske dårlig stedsans i spillet i det hele tatt, jeg. Ja, det som pleier å forvirre meg i dette spillet spesifikt, det er de der skiftende kameravinkelene som ja. Er disorienterende. Ja, det er de. Det må sikkert ned, ja. Irriterende å miste en sånn en dings. Jesus. Hva? Nei, den akkurat denne plassen her er tricky. Ja, litt balle. Ja, det hadde vært greit hvis jeg hadde hatt denne standardstyringen, men da hadde jeg hatt denne standardstyringen, så det vil jeg ikke ha. Nei. Du sa du hadde spilt Pokémon Blue? Red. Red? Mhm. I det siste, hvorfor ikke Yellow? Fordi jeg ville heller spille skikkelig Pokémon i stedet for bullshit Team Rocket. Ja, for Yellow, det har de gjort det sånn som tegneserien. Ja. Blir det dårligere da? Jeg har ikke spilt Yellow. Det er litt vanskelig å si for meg. Altså, jeg spilte Pokémon Red når jeg var liten. Ja. Og så spilte jeg Pokémon Yellow, så, men jeg lånte det bare av noen. Okay. Og så kjøpte jeg Pokémon Yellow i Frankrike. Ok. Så jeg hadde det på fransk. På color? Ja. Ja. Nå er vi her, tror jeg. In the next room. Ja, det bør fucking være der nå, for nå begynner jeg å bli lei her. Ok. Hva er det som har skjedd her inne i det hele tatt? Hva er vitsen med dette rommet? Jeg tror vi fant noe her. Ja. Oh my god! Audun er i chatten her. Åh, oh, nice! Han sier han foretrekker Yellow. Ja. Fordi han er en shit kid, skriver han. Han var, er og var. En shit kid. Ja. Hva er det? Hva betyr det? Shit kid? Nei, shit kid. Altså, drittunge. Bokstavlig. Altså, det er literally ja. Translated. Ja, det er sant. Gud,
fuckings bedre. Nå må vi finne den jævla tingen, altså. Åh. Oh. Hva er det? Ok, nå er det siste utvei her, og så ser jeg på en walkthrough-video. Tror meg, det hater jeg å gjøre. En fransk dude som snakker her. Ok. Åh! Skal vi se? Dude, what? Mm. Akkurat der. Helt sikker på om vi er i det rommet nå, sant? Ja. Da var det den vi fant, da. Du har ikke lagt den fra deg et sted. Da hadde vi sett den på kartet. Ja. Da var det den vi puttet inn, da. Ja, det var sikkert det. Men sa ikke at han trengte en output regcoil? Nei, en input. Var det det han trengte? Ja. Var det ikke det? Oh. Oh my god. For at det er input som ligger der. Så, what the fuck? Gå til det rommet og se. Ja, det er på vei. Beklager dere som må se på dette her. The fuck. Nei, men det var en litt sånn avlang, på en måte. Ja. Den trenger med trenger vi to sånne ting som vi skal sette i den der greia der, eller er det en bug? Hvis det er en bug, så blir jeg litt gretten, altså. Jeg tror ikke det er en bug. Det er output og input, det er to ting. Ja, ok. Men kan du ta ut den du putter inn, da? Nei. Det får ikke lov til. Nei. Kan du endelig bytte om på de i HD-versjonen? Kanskje. For some reason. Ja, nei, det var output vi hadde, den. Ja. Sånn så han ut. Ja. Så vi har ikke input redcoil. Jeg er ganske sikker på at de er identiske. Ok. Nå skal jeg konsultere residentevil.wikia.com. Neida, de er ikke like, skjønner du. Ah, ok. Ja, greit. Hvor finner jeg den? Fuck sake. I don't know. Står det på denne wikien? Nei. Så, ja, output red coil, den er grei, den har vi. Input red coil, han her går ut for at du har funnet det da. Den er i rommet next to the one with the green charm. Det sier meg ingenting akkurat nå. Ok, jeg lar med det. Jeg skal gå tilbake. Ja.
For en useless guide. Ja, men. Ok, ok. Det er kunstrommet, vet du. Kunstrommet? Ja, der med all kunsten og... Det var jo nettopp. Men den fuglen og statuen. Er det der? Nei, ved siden av det. Ok. Greit. Hvis jeg husker riktig, så var det nede. Hvis jeg husker feil, så må man gå opp igjen. Så, in the new room, search the left wall. You will find input red coil and an old photograph. Ja, det er klikkelyder. På grunn av kontrolleren. Var det mer gentle med kontrolleren her? Nei. Det var der vi kom fra sånn utgangspunkt. Det kunstrommet var inne i den... Det var inne i her, var det ikke? Jo, tror jeg. Ja, open the blue door, den er grei. Her. Kanskje. Nei, det er ikke her inne, skjønner du. Det er i det der rommet med akvarien og det. For nå ser jeg på guiden til HD-versjonen. Ok. Er det et bilde av hvor du finner den? Nei. Men... Fordi hvis det står at det skal være her, så er det bullshit. Ja, nei, det er ikke det. Så søk langs veggen. Åh. Jeg prøver å tenne på den. Ja, det har jeg. Ok. Finn en annen guide, Justin. Dette er guide til HD. Eneste guiden jeg fant til HD-versjonen. Ja, finn en annen guide. Skal vi se. Husker du hvor vi fant den der... Den der... Output-coilen? Nei. Du, dere som ser på, ta oss og hjelp litt da. Fuck sake. Jeg har ikke lagt det igjen nå på golvet. Der er han jo! Han ligger jo fucking på golvet der! Jep. God damn it, David! Oh. Ok, nå tar jeg altså... Det er ikke helt det jeg skal gjøre nå. Problem løst. Motherfucker. Det var lettere enn det virket som. Kom igjen, plukke opp den, ja. Sorry, ja. Og med massivt av ink ribbons. Og så... Kom igjen. Fuck you. God damn it. Sonja. Bitch. Der.
Det går bra, folkens. Vi klarte det uten dere. Vi hadde allerede funnet. Da kan vi få gang på denne jævla cable caren. Yeah! Jeg tror ikke vi blir ferdige i dag. Er det så mye enn å spille? Ja, jeg tror det. Åh? Oh. Tror det er et helt nytt sånn her område. Fikk inntrykk av det. Vi får se. Jeg synes vi kan gå inn for å faktisk bli ferdig med spillet. Ja. Vi kan prøve. Ja. Nei, ikke eksamen. Exchange. Yeah. Ah, ja, jeg må... Sånn. Åh, trykker alltid på feil knapp. Sånn. Yeah. Right. Yes! Smooth. Åh! Beste som kunne skjedd. Ja. Wow. Hva har du gjort ellers i helga? Ikke så mye. Hitman og Twilight Princess, hovedsakelig. Ja. Ja. Mest Hitman, da. Ja. Det kommer jo ut på fredag. Ja. Så du spiller på PC? PC, ja. Det er helt fantastisk. Jeg elsker det. Konge. Det er liksom, det er basically Hitman Blood Money, ja. Bare med de der tingene som faktisk var bra med Absolution. Ja. Sånn som hintsystem og moderne styring. Ja. Og så er det... Hvorfor kunne de ikke vente til de var ferdige med spillet? Det er så irriterende. De burde ikke gjort det der episode-greia, det er så irriterende. Hei! Donkey Kong! Later! Oh snap! Fuck you, Billy! Vanilla! Alt dette for ingenting. Oh, wow, wow. Hei. Denne kameravinkelen, altså. Er det sånn Magnum du har nå? Nei, det er vanlig pistol. Disgusting. Ja. Skal jeg bare ta cable caren? Ja, ja, fuck Billy. Du må redde deg selv. Ok. Kødder du med meg? Alt det arbeidet. Prøv å... nei. Hva er det med cable cars og Resident Evil? Ikke helt. Det er vel en cable car i nesten alle Resident Evil, ikke? I mange av de, ja. Fireren, dette. Femeren, tror jeg. Lurer på om det er noe. Der ligger det en coil. Ja. Har den ramlet ut, liksom? Ja. Ok. Eller så har den der alien-tingen, eller alien-tingen, den der zombie-tingen, tatt den ut, sikkert. Ja. Det er jo masse sånne slimes rundt omkring der, så... Ja. Skulle ønske det faktisk var slimes. Sånne Dragon Quest-slimes. Ja. Yep. Da hadde det ikke vært skummelt, da hadde det bare vært adorable. Yep. Åh, man. Men tror du... vi må snakke om til uka om... hva Microsoft holder på med... Vi snakker vel litt om det, men... Tror du de er i ferd med å bygge opp til en ny Xbox? Sånn Xbox One 1.1 opplegg?
Jeg tror ikke det, nei. Jeg tror Xbox One er... Altså, den er ganske lukket, kan du si. Du kan liksom ikke bygge ut på den som Phil Spencer holder på å snakke om. Nei. Bare lurer på hva de skal gjøre. For at de kan umulig være fornøyd med at de er så langt ned på nummer to. At de ikke... De selger jo ikke i forhold til PS4. Nei, Også, de holder uansett på å planlegge en ny maskin, det er jo ikke tvil om. Altså, alle gjør jo det. De holder på å planlegge en oppgraderbar maskin, kan vi nesten helt sikkert si. Mm. Og det, jeg vet ikke helt om jeg liker den ideen, eller hva. Altså, litt av greia med konsoler er at it just fucking works, liksom. Ja. Altså, det er ganske, Så hvis det plutselig kommer et spill som krever at du har en nyere modul til Xboxen din der, så synes jeg det er... Ja, det er litt weird, ja. Det er dumt. Hooray! Men... Men på den andre siden så er jeg jo en PC-gamer, så for min del så er det ikke så gale, liksom. Det er bare det at... Du mister litt av det som er appellerende med konsoler, da. Ja. Ok, bare synsk og vet at den døra bak meg der er låst. Han, Jeff Gerstmann sa at han trodde kanskje at de er på vei til å gi ut noe i år. Det tror jeg ikke. Nei. Men neste år, kanskje. Men det er litt sånn vildig at folk... Det, alt det de har gjort den siste måneden er ikke sånn som gjør at jeg vil si gå og kjøpe en Xbox One nå. Nei, altså... Det er ikke spesielt tillitsverkende, synes jeg. Kjøp en Xbox One nå på grunn av Halo 5 og Master Chief Collection. Ja, hvis du vil ha de, men jeg klarer ikke å finne noen andre grunner til å ha en Xbox One. Nei. Nei, det er PS4. Hvis du skal ha en, så er det PS4 du skal ha. Ja. Jeg har så mye ammo. Jeg trenger ikke mer. Oi. Jeg gleder meg mest til Nintendo NX. Jeg vet ikke hva det er for noe enda, men jeg gleder meg til det. Ja. Jeg tror det er bullshit rykte som var da. At det... som spesifiserte 900p som oppløsning av en eller annen grunn. Hvorfor skal det gjelde på alle spill? Ja, det er bullshit. Ja, det er riktig stemmer ikke. Og, men det var jo også sånn matematiske feil i det der ryktet der, altså. Det var jo noe med at han er 50 ganger kraftigere enn Wii U eller noe sånt, og... et eller annet er kraftigere enn Xbox One, og de to tallene stemte ikke overens. Nei, nettopp. Så, Nei, men de har... De må være på... De må minst være i stand til å kjøre samme spillene som PS4 gjør. Men jeg håper jo at de er litt kraftigere enn det også. Ja. Hvis ikke bare greia er at de skal kun gi ut Nintendo-spill, for da kan maskinen være nøyaktig sånn som de vil. Da spiller det ingen rolle. Hvis ideen, hvis de ikke har noen ambisjon om å ha noen tredjepartsspill der, så kan det være sånn, så er det whatever. Ja. Du kan uansett ikke lage en svak maskin nå om dagen, sånn. For det finnes ikke komponenter som... Altså, til og med en Raspberry Pi nå om dagen er jo ganske kraftig, liksom. Ja. Ja, Kristoffer, det er med andre ord en PC. Basically, den nye Xbox-tingen som vi holder på. Både PS4 og Xbox One er jo også PC, ja. Bare lukket programmessig. Ja. Det kan du jo si om Wii U nå, ikke sånn sett. Altså, it computes shit. Ja, ja, sånn, ja. And it's a personal device. Men Wii U har IBM-prosessor. Ja, og PowerPC-arkitektur i stedet for skikkelig arkitektur, sånn, så det er alt annet. Ja.
Så ja. De begynte med Power PC på GameCube. Hva var det bare... de hadde på Nintendo 64 og sånt da? Var det bare... Silicon Graphics, et eller annet. Ja. Skal se hva CPU-en på 64 var. Mener du at det var Silicon Graphics som lagde den? Det er Nemesis. Det er Nemesis eller Tyrant, det ikke jeg sikker. Mm. Jeg husker ikke forskjellen på de, hvordan de ser ut. Nei. Jeg tror Tyrant også en klo. Ja, ja. Ja, det var kult med litt sånn foreshadowing til Resident Evil 3. Åh, yep. Oh, hei! Hei du! Nice! Det var ganske bra faktisk. Yeah. Nice! Hei! Yeah, jeg fikk deg en achievement. Fett! Åh, hei! Enda en! Jesus! Slutt! Please! Skyt han. Skyt han, skyt han, skyt Ok. Ah, ok. CPU-en på 64 er laget av NEC. NEC? NEC. NEC, ja. Og det er en... ok, det er en RISC-prosessor. Ok. Og Game Boy Advance hadde også RISC-prosessor. Ja. Tror ikke de lages lenger. Nei. Men ja, så hadde han også en GPU, eller en, ikke, det er feil å kalle det GPU, men det var det, en grafikkprosessor. Mhm. Som var laget av Silicon Graphics. Ja. Og de drev jo reklamert for at du skulle ha sånn Pixar-level grafikk på en og sånn. Ja, det får noe bullshit. Ja. Ja, det var bullshit, altså. Ja. Det er ikke så veldig mange Nintendo 64-spill som enda ser bra ut, altså. RAM, 4 MB RAM. 8 hvis du putter i expansion pack. Ja. Den hadde jeg. Det hadde du, vet du. Jeg måtte kunne spille Majora's Mask, vet du. Ja, den var avhengig av den. Ja. Stemmer det. Det var et nøkkelhold, da. Mm. Ja, ok. Jeg bare hadde ikke rett nok vinkel eller noe. Tror du Bimmy dukker opp igjen? Ja. Det tror jeg. Han må jo det. Jeg er ganske sikker på at slutten er sånn som jeg forutså når vi først startet dette. Ja. Hvor er vi, holdt på å si, i forhold til der vi var? Er det stort område, dette her? Med factory. Nei, ok. Nei, jeg tror ikke det er så mye igjen nå. Jeg tror ikke det jeg kan nå. Det er ikke et spesielt stort område. Det er sånn 2-3 rom igjen, slik jeg har. Ok. Et rom igjen, faktisk. Ja. Liksom. Fordi det ser ut som det er et rom i to, som går over to etasjer. Ja, ok. Men ja, jeg tenker bare full heal og ta med meg noen greier herfra. Ja, ja. Men det er kjekt å ha Magnumen da til bossen. Ja. Som helt sikkert kommer. Ja, skulle gjerne hatt noen armor til han da. Ja. 8 skudd med Magnumen er ganske mye da. Er det ikke? Jeg vet ikke. Den er jo sånn uberkraftig. Ja. Den one-shotter jo alle andre fiender, tror jeg. Ok, det var nok healing. Ja. Skal jeg save også? Ja, sikkert lurt å save nå. Hvor har jeg droppet ink ribbon? Der. Med Brad og Jefferson på Bonecast siste gang nå, så sa de det at de ikke kjøper Xbox One nå. Ja. For de er veldig sikre på at det noe nytt kommer. Det er jo, jeg vet hva faen jeg. Men dette virker
det litt sånn skummelt med tanke på hvis du har tenkt på å kjøpe en Xbox One, så er det kanskje lov til å vente nå. Ja. I tilfelle. Vent til E3, se om det dukker opp nå da. Men jeg vet, det masse fans som sure på han Phil Spencer på Twitter. Han ble jo flyttet med sånne lojale Xbox-fans som lurer på liksom, ja, skal det være noe Xbox lenger liksom, eller hva er det som skjer? Eller skal det bare være software-plattform plutselig? Det hadde jo ikke vært så dumt det da. Nei. Kanskje ikke. Men det er mange som er sure på det. Uansett hva de gjør. Hvis de lanserer ny hardware, eller hvis de gjør et eller annet crazy, eller hvis de tar en Sega og bare gjør software, så må de gjøre noe for folk som har kjøpt konsolen, synes jeg. Ja. For å ikke være asshole. Men ja, det... Hvis de gir ut en ny hardware, så må de gi deg en sånn upgrade-mulighet for billig penger eller noe. Til folk som eier den. Ja, se her. Dette så jævlig ut som en boss-arena. Det gjorde det. Skal du skyte bazooka i fjeset på bossen? Jeg regner med det. Vil det noen som ikke slutter sånn? En og toen, ja. Ja. Treen... Sikkert, jeg er ikke rundt av treen. Nei, jeg har ikke rundt av treen engang. Tror du Annika tror jeg slutter sånn? Ja. Jeg vet at femmen slutter sånn, og fire noe. Ja. Dude, nå virker det... Nå er det som serious shit der. Det så litt ut som at det går an å gå ut her også. Ja. Ok. Hva var vitsen med dette? Oi. Dette ligner på den plassen du er i slutten av Resident Evil 1. Ja, det gjør det. Ja, se det. Hvem er det? Are you okay, Rebecca? Det skal ikke være Barry. Nei, det så litt ut som det når du så bygget hans, men... Det er dårlig gjort å tease med Barry, og så er det ikke Barry. Ja. Fuck you. For noen dicks. No point worrying about him. He won't make it. Come on, let's go. Sir, please. I need to find him. Don't worry. I'll catch him. Rebecca. All right. Just be careful. I never saw him again. All right. I like that the in-game grafikken ser bedre ut enn cutscenene. Ja, det... Elevator key. Jeg skal bare se om... Fordi dette her ser kjent ut. Akkurat dette. Eller, nei, vent litt. Resident Evil 2, når du kommer til laboratoriet i 2-en. Jeg tror det er, okay. Dette her er sånn... Det er en plass som ser akkurat ut som dette. Da. Ja. Men det er ikke samme plass nå, vel? Nei, sikkert ikke det. Jeg synes det minner litt om en område i Umbrella Chronicles. Når du spiller som Wesker. Ja. Det er så lenge siden jeg har spilt det nå at jeg kan ikke helt huske. Jeg rundet Umbrella Chronicles. Det var bare sånn 3 timer langt eller noe. Jeg spilte aldri under deg. Fordi det var så kjedelig. Det gjenforteller hele serien. Eller 1, 2 og 3. Ja. Okay.
Put the key in the keyhole. Oh, oh, oh. Boss time. Fuck. Gross. Ugh. Yep. Åh, nå ødela heisen. Selvfølgelig gjorde han det. Bimmy! Jeg vet du kommer og redder oss. Nice! Seriøst? Ok. Lett. Magnumen vet du. Ja. Yeah. Og så kommer Bimmy ned i heisen sikkert. Eller hvor kan jeg ta heisen? Åja. Ja. Det var ikke heisen han, eller han bare lukte den døra sikkert. Ja, jeg tror ikke det var siste bossen. Åh. Oh. Nei, for jeg tror... Huh. Ja vel. Her var det jo kos. Hva er det... Hva... Altså, har vi vært her? Ja. Skjønner du ikke hjemplassen? Nei. Å, du! Man! Ja, fett. Ok. Det var interessant. Skal vi save, kanskje? Nei. Yeah. Vi spiller på easy. Ja. Vi har enda ikke dødd. Mens vi har spilt gjennom dette. Nei, det er sant det. Hva er det nær en gang? Og nærmer vi oss slutten, folkens. Ja. Yeah. H. Vågen skriver, jeg håper de remasterer Veronica X. Det er skuldt. Ikke se bort ifra det. Bruker du Magnum skudd på han? Ja. Se her. Men først skal de gjøre Resident Evil 2. Ja. Og det blir The Shiznit. Da er jeg her. Åja. Far out? Den der cable caren, den tok meg ikke så veldig langt, tydeligvis. Nei. Den tok det over gårdsplassen. Ja. For vi løper jo samme avstand. Mhm. Vi gikk jo til det laboratoriet. Ja. Her er det noe. Magnum ammo. Oh, yes. Nydelig. Fullt meg. Yeah. Pluss litt det. Ja. Um,
Apple 3 var det der vi kom fra i utgangspunktet. Ja. Oi. Så han overlevde. Ja. Ok. Ja, jeg kan jo ta og se om det noe her før jeg går lenger ned. Siden den veien har åpnet seg nå. Mm-hmm. Oh. Come on. Sånn, ja. There's no need to search this place. Så vet du det? You've already searched this area. There's no need to search this place. Ok, da vet vi det. Konge. Yeah. Ingenting ser bedre. Så skal vi... Så skal vi ned til fjerde underetasje. Ja. Har vi vært der ennå? Det tror jeg ikke. Nei. Jeg litt spent. Det er skummelt. Han er med, mann. Friends no longer amuse me. Good riddance. Now nothing will stop them from getting my revenge. That voice acting. Oh. Snap. Hva det nå? Det den hajene? Alright. God damn it. Ja, det var der jeg kom fra. Det var ombord her. Ja. Skudd til handgun. Du kan save her da. Slipper jo... Ja. Og i tilfelle slipper du å se alt det der på nytt. Åh, kom igjen da. Sånn igjen. Please la dette være nær slutten nå. Det må jo være det. Han duden sa playtime is over. Ja. Så det må jo bety at det er... Just in case. Jep. Ja, nå går det faen ikke an å tape. Oh. What? Aha. Damn area. God damn area. Sure. Okay. Hvor er jeg hen? I don't know. Skal vi se, hva heter denne plassen her, tror du? Hvis jeg tar frem kartet, kanskje. Treatment plant. Ja. Ja. Skal vi se.
I fucked up. Eller ikke. Ja, ok. Any location up to 2 points away. Så hvis jeg tar den, boom, boom, ja. Og så yay! Nå kommer det zombie, ja. Alright. Skal den over? Ja, jeg regner med det. Ikke gjør det, Rebecca. Sånn, ja. Smyr seg. Og så bare vent. Sikte langt vekk. Det... Så bare vent til det kommer de. Tror det en til. Kanskje ikke. Tja, hun sikta nå i en annen retning. Ja, ja. Hallo Torkel, dette er ikke XCOM 2. Beklager. Dette er Tom Clancy's Resident Evil. Vil du bli i sinnsen i å spille XCOM 2? Bør du kanskje påføre det opp igjen? Ja, jeg må det. Jeg må spille det, i det hele tatt. Hei du! Koselig fyr. Trivelig. Ja da, det er Torkel, det er masse planter rundt omkring. Problemet er at vi trenger ikke de fleste av dem, fordi at vi har så mye helse. Ja. Kart på veggen. Det er et kart på veggen. Se der. Jesus. Ok, så Duke Nukem 3D er bedre da, for da kan du spille pinballspillet. Yep. Du kan spille billiard også i Duke Nukem 3D. Nei, du kan ikke egentlig det. Du kan bare trykke på billiardbordet og så spretter kulene rundt omkring. Nei, ok. Da er det faktisk pre-rendret vannet. Se, kan jeg se der oppe? Men vi må vel være to, ser jeg for meg. Ja. Vi må finne Bimmy. Ja. Billy, mener jeg. Mm. Bimmy, Billy, what else? Enig. Han er jo her et sted. Og der er den i hvert fall. Jeg mistenker at vi skal fylle opp denne her tingen her med vann. Ja. Og derfor så må jeg... Nei, jeg kan ikke dytte den. Jeg er ikke sterk nok. Ja. Ok, ja. Greit.
Da må vi være bimmi da. Ja. For å komme til den der handelen. Men de dør her. Goody. Yeah. Ja, nå må han vel være rett rundt hjørnet, han fyren. Splatoon. Oh. I'm a squid now. Ja. Jeg har lyst til å spille litt Splatoon igjen. Billy! Billy! Hvordan overlevde han det der? Han var bevisstløs, og det var en eller annen ting der i vannet som hadde lyst til å spise han, liksom. Ja. What? What could have done this? They must have been used as test subjects in Marcus's research. He must have kept messing around with the mother virus. Mother virus. Okay, okay. Jag ser om det är några, ja, det är två dörrar med kod in. Den är låst. Ja, nå skal du dytte boksene. Ja, den er riktig. Nå er den grei, og så... Åh, ja, du må ha Rebecca oppå da. Ser det ut som. Hun? Vent. Du stay her. Ok. Ja, la Rebecca være med kontrollpanelet. Nei, kanskje det er feil sted. Men det går ikke an å dra disse tingene her, og jeg klarer ikke å komme meg inn her. Nei. Vi går hen til den nøkkelkortet først uansett. Ja. Roger. Det er en del igjen, altså. Ja. You stay here. Okay. Jeg må ha et batteri. Follow me. Du skal til den blokk puzzlen. Okay. Og så skal du... Caution på Rebecca. Ja.
Jeg vet ikke om du bruker noe, så du har en mindre item. Skal vi se. Det står her at du skal la Rebecca stå med kontrollpanelet. Skjønner ikke hva de mener. Jeg ser ikke noe kontrollpanel. Men... Det skal være noen blocks i en pool, og bare Billy er sterk nok. Så det er riktig sted. Ja. Gå ned dit, sånn ja. Den skal... Den blokka skal helt til høyre. Så det gjorde du riktig i sted. Sånn? Ja, og så står det at Rebecca skal... Så skal du tilbake til Rebecca. Okay. Nei, det var feil. Men så skjønner jeg ikke helt. Så skal det være en maskin som du kan styre eller noe. Åja, kanskje oppå her? Der var det, vet du. Så skal du rotate right. Da må Billy get out the way. Sånn ja. Prøv nå. Nå. Ok. Takk, imitativ. Veldig bra. Hva er det han skriver? Han tipset oss om hvor maskinen var. Ja. Hvor kontrollpanelen var. Ok. Så skal du ta... Den blokker du til øverst til venstre. Nei, nei. Nei. Hva er det? Hopp oppå for faen, sånn ja. Blokka øverst til venstre. Hva skal jeg øverst til venstre? Nei, nei, ikke, ikke skyv den blokka. Åja, hvorfor ikke? Ta blokka som er øverst til venstre, og skyv den helt ned. Ok. Greit. Det finnes bare én løsning her. Ja, ok. Og hvis du fucker opp, så må du resette det. Ja. Så det er gøy. Sånn. Hopp over, og så hopper du over de to. Og så flytter du den helt, helt opp. Så flytter du den helt til venstre. Den tre kassa. Og så helt ned. Ok. Vent litt, ok. Og så hopp opp på den. Og så skal du helt ned. Står der. Så tar du rotate left. Ok. Så skal du flytte... Vent litt nå. Hopp ned. Skal du flytte den helt inn der, tror jeg. Ok. Nei, faen. Andre veien var det. Men hopp, prøv å se om det går. Ta så hopp opp på den, og så... Rotate... left. På kameravinkelen så fucker jeg med meg. Vi må... resette rommet. Ja, faen altså. Jævla kameravinkel helvete. Så gøy. Dette var veldig gøy.
Åja, oh, Billy kom seg ikke ut. Ja. Kan ikke du forlate rommet der bare? Nei, han er jo der inne, så... Ja, men puzzlen resetter seg. Ikke hvis han er der inne. Sikker? Han kan jo ikke gjøre det. Jeg er ikke sikker, men... Jeg regner med at det er at, sånn det funker. Du står her og puzzlen resetter seg når du går ut. Ja, med begge ser jeg for meg. Nei, jeg vet ikke. Tenker meg at, tenker at kanskje han bare flytter seg ut av det hullet, eller? Ja, for han må jo stå der som han står. Ja. Tror jeg. Men. Vi var nesten helt ferdige, jo. Først skal du den blå, den skal helt til høyre. Er det en grå? Grå og blå. Jeg synes det ser litt blå ut, det. Mm. Og så skal du rotere høyre. Og så skal du flytte den blokka helt til, som er helt der, eller skal du flytte helt ned? Og så skal du flytte den grå helt opp. Ja, det er for at jeg skal kunne klare å rotere den tingen. Ja. Og så... Veldig spennende dette her. Skal den her bort? Vent, vent, skal den det? Skal ikke det. Vent. Nei, den... Jo! Ja. Og så ned. Helt ned. God damn it. Boom. Ok. Og så skal du stå ned i hjørnet. Opp. Nei, du skal stå oppå. Stå i den hjørnet. Stå oppå den hjørnekassa. Er det veldig viktig? Jeg tror det, men vi får se. Kanskje ikke. Roterte du venstre nå? Ja. Ja. Så skal du flytte den ene blokka helt til høyre, den ja. Det var det du gjorde feil i sted. Ja. Og så... Jeg skjønner ikke at folk gidder å se på dette her, altså. Får noe bullshit dette her er. Det var feil. Ja. Du må rotate left. Ja. Så skal du... Så skal jeg dytte ned den andre kassen. Ja. Det er difficult. Jep. Sånn, og så skal du komme deg the fuck ut, og så skal du fylle opp med vann. Sjef! Så skal du gå til døra med missing handle. Ja, jeg regnte nesten med det. Jep. Så er det party time. Skal vi se. Der er det faktisk en del zombier.
Så pass på at begge har våpen. Og ikke, kanskje ikke de beste våpenene. Husker du om det var denne veien eller andre veien? Nei. Nei. Det husker jeg ikke, Are. Alright, det går fint. Det var sikkert ikke det. Nei, det er ikke her. Da har du fant Bimmy, eller ikke? Ja, jeg tror det. Yep, get out of there. Get the fuck out of there. Etter vi er ferdige med dette her, er du down på å spille noen Resident Evil 6? Kanskje? Ja. Også leie Resident Evil etterpå. Men jeg er positiv til det. Ja. Og da kan vi jo spille online. Ja. Yep. Så da klarer vi sikkert å få det til litt oftere og sånne ting som det gjør. Siden vi slipper å planlegge at jeg skal liksom komme bort her og sånt. Ja. Nå er vi der snart. Yeah. Oh man. Han var ikke der før. Nei. Ok. Feil knapp. Slipper i hvert fall å måtte hamre på knappen, sånn som i Metal Gear Solid 2. Ja, men... Metal Gear Solid 2 hadde sånne trykksensitive knapper. Ja, alle... Eller Metal Gear Solid 2 begynte med det, og så hadde Metal Gear Solid 3 det også. Se på disse. De var litt sånn eldre. Ja. Råtna. Gross! Å, hei, en levende. Ja vel, det var en tredje zombie det. Ja. Ok, ja ja. Hey man. Shit, du bare capper de. No biggie. Mm. Nei. Hei! Kom igjen. Please! Caution. Caution på begge nå. Mm. Ah, det equipper jo shotgun på han der, han har jo så mye armor på det. Ja. Nå kunne vi jo trengt litt helse, da. Ja, nå har jo full heal ting, liksom, altså, det... Her, vet du. Ja, kan ikke han bare... Kanskje den jeg vil ha. Hvis vi trykker X 20 ganger, så er det et morsomt easter egg. Åh! Oh. Det er jo menyknappen. Ja, er det X på GameCube du mener, eller er det... Ja, for da er det sikkert den. Ja. This way.
Okay. I'll go. Okay. This way. Yeah. You stay here. Yeah. This way. Yeah. You stay here. Yeah. Come on. Okay. You stay here. Okay. Let's go. Okay. Har du holdt tellinga? I'll go check over there. Nei. Okay. This way. Yeah. You stay here. Okay. Come on. Yeah. You stay here. Yeah. Nei. Let's go. Yeah. Nei. You stay here. Yeah. Follow me. Okay. You stay here. Det var tull, sier Lars. Ja, ok. Takk. Det var, vet du hva? Hilarious. Bra jobba. Den grønne urban som jeg brukte med Rebecca, den ga ikke full heal, faktisk. Ja, ja. Er det enda caution? Ja. Det er noe å lese, da. Ja, vi prøver. Sånn, ja. About battery fluid. Alright. Okay. The fluid used in batteries is a diluted solution of mixed water and sulfuric acid. Both must be of high purity. When fully charged, battery fluid should have a specific gravity of... Ja, great. Take care of that the dilute sulfuric acid solution is of a sufficient purity. Ja, vel. Great. Okay. Skal jeg lage et batteri nå, er det så tingen? Sikkert. Da får vi gå inn i purification room da, og lage noe pure sulfuric acid og pure water. Her er det masse leeches. Ja. Og så er det bare tråkket på dem. Mm. Her må du være kjapp. Og spring bare. Her? Ja. Ok. For du kan bli angrepet her av en sånn random monster. Ah. Nice. Det er bra, Lars, at vi gjør helgevakten din bedre. Dette er på en måte vår helgevakt. Billy! Billy fikser biffen, vet du. Å, da var det bare haglam. I Resident Evil Revelations 2 så er det der at partneren kan skyte en sånn upgrade. Nice. Og så kan du få det til å gjøre mer skade med en annen upgrade, tror jeg. Da sparer du meg. Og da bruker han ikke ammo. Det er det som er fordelen med det. Ja. Får partneren din til å blaste fiendene. The motherboard is missing. Jeg ser ganske tydelig at det er et fucking motherboard inni der. Ja. Det er hva er alt det der er koblet til? Du ser jo det er et annet board som mangler da. Ja, ok da. Den der blå der. Ja. Der er det noe som skal plukkes i. Mm. Men det er ikke et fucking motherboard. Nei, det er det. Det er noe annet. Ja. Så rart på Apple må alltid ha sine egne begreper for ting, så på Mac-maskiner så kaller de det for Logic Board. Ja. Vet ikke om det er noen andre som kaller det det? Nei. Ok. Oi, han ja. Er venner, ja. Ja, jeg skulle til å si det at... Vi slåss mot Tyrant. Best å få fram Magnumen, tror jeg. Ja, det var planen. Magnum og Hagla, det er bra kombo det. Sup. Ikke noe pen fyr. Oss, nei, jeg klikket han aldri. Sånn, ja.
Hva om vi altså bare skjærer av han hodet nå? Hadde det vært en idé? Ja, det hadde jo det. Men, ain't that smart? Ja, la oss trykke på knappen. Alright. Skal vi se? Flip the switch to lower the ladder storm. Det gjorde jeg. Ja. Og jeg fant et motherboard. Og da går du unna her. Ja. Mesteparten av problemene vi har hatt med spillet har jo vært at ja, det er lenge siden vi har spilt, så ja. Hvor finner vi den tingen der? Eller bare sånn. Ja. Ja. True enough. Skal vi se, det var vel inn her, var det ikke? Ja. Nei, det var ikke vært her. Å, hei. En frosk? Det var, den, det var den jeg snakket om. Nei, jeg har magmen oppe. Ok. Ja, ja. Har du finnet det stedet med motherboardet? Ja, skal det. Vi skal nok her etterpå. Om vi har redusert vannmengden som kommer ned eller noe sånt, ja. Så har vi kan klatre ned en stige ned og gå over. Riktig. Ja. Det er det du skal. Mm. Ja, stemmer det. Det var heisen her. Ja, de burde ha hatt kister i dette spillet, altså. Ja, han ble der nede, ja. Nei, like greit. De burde ha item-kister i dette spillet. Ja, da hadde jo spillet ganske mye bedre. Nå skal du ta gondolaen sammen, tror jeg. Ok. Hva faen? Bare fordi han ikke kom seg på heisen fort nok. Nå må vi se på denne heis-loading-skjermen en gang til. Fuck, Billy. To ganger til, sorry. Okay. Billy er en jøk. Yep. Hvor langt har vi kommet i The Division? Jeg har ikke kommet så langt. Men, hva level er du? Er det 9? Ok. Da er jeg igjen noe litt høyere level enn jeg er level 13, tror jeg. Ja. Stian er ganske høy level. Jeg spilte med en dude i går, som bare en rando. Ja. For det, når du skal gjøre en mission, så kan du matchmaking. Mm. Og det var den mission med sånne napalm-greier. Ja. Og den var irriterende. Mm. Jeg liker ikke flammefolk i The Division. Jeg liker de, fordi du kan skyte av flammetanken dyr, og så ja, ja. Sprenger de. Det er kjempeskjekt. Men med en gang de kommer nær deg, så er du fucked. Ja, det er sant. Who cares? Hva er det for noe tull? En diary. Give me a break. Men ja, Division er ok. Det er kult. Jeg synes ikke det er like... Det er ikke like sexy som Destiny var. Nei, men det er et bedre spill. Kanskje det er det. Det er vanskelig å si noe. Men Destiny var mer sånn der, wow. Ja. Når du begynte å spille det. Ja.
Men storyen er like trash i begge spillene. Yep. Det er det ikke tvil om. Men i Destiny så har de i hvert fall litt sånn kule karakterer og sånne ting. Så det har de. I hvert fall med den nye tilleggspakken som kom, det er Tekken King. Mens i The Division jeg har enda ikke sett noen karakterer som jeg har likt. Alle er noen idioter og klisjéer og... Ja, det er Ubisoft-spill. Jep. Selv om Assassin's Creed har jo noen karakterer som du liker. Sånne side-karakterer og sånn, ja. Som du møter. Absolutt. Der får de til det. Og Ezio var jo en konge-karakter. Ja, han er fantastisk. Men Assassin's Creed også har jo tapt seg på det der. Oh, ja. Hey. Gross! Dø. Nasty. Mm-hmm. Mysterious looking graph. Ok. Ja. Mm-hmm. Nei, det er ikke unlike anything you've seen before. Du så nettopp... Du drepte nettopp en av dem. Industrial water, og så er det brunt. Ah, nydelig. Alright. Ta en slurk av det. Bly. Hva kan det være godt for? Water that's been treated... Oh, ja, det er purier. Purity-aren. Det er bare den der... Batteriet. Beholderen som er skitten, sikkert. Ja, du må ha... Det er purity. Ja, ja. Det er batteriet. Mm. Pure water. Purity! The door is now unlocked. Men ja, vi må spille mer The Division. Ja. Det er veldig kult. Det er nydelig å se på. Ja. Nå er vi her, ja. Damn! Splatoon på gang. Hva nå? Hva skjer nå? Nei, nå har vi redusert vannmengden i den demningen. Ja. Så nå skal vi gå over der, sier jeg for meg. Ja. Vi må bare reunite. Jep. Jeg tok og reinstallerte Wildstar i dag. Ja. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det. Kanskje jeg skal spille det? Ja, ja. Kanskje ikke. Jeg vet ikke. Hei. Jeg har alltid likt looken på Wildstar. Ja, det var ganske kjekt også. Ja, ja. Furry-spill. Spilte du som en furry-karakter? Ja. De der som rekker deg opp til knene og... Nei, jeg spilte ikke som de. Jeg spilte som en kanin-jente. Ja, ok. Ja. De er litt furry, de også. Ja, de er jo... Så du det der hotellet i Kanada? Der det var en sånn furry-convention? Nei. De brukte det til å huse flyktninger fra Syria. Å, ja. Og en furry-convention. Samtidig. Fordi... De ungerne da, de digger de furryene. Ja, ja. De synes det var helt konge. Selvfølgelig. De har aldri sett noe sånt før. Nei, nei. Så det var egentlig litt sånn kult. Ja. For furryene var med på leken liksom. Mm. Ja, ja. Det er konge det. Men... jeg tror ikke ungerne ble med på giffing da. Jeg håper ikke det. Nei. Hater at jeg vet hva det er for noe. Ja. Blast that ass. Fuck you. Investigators report 2. Du, kjenner du til Walking Dead nå, Sally? Jeg har ikke sett serien, jeg har bare spilt sesong 1 og spillet. Ja, ok. Er det canon det sier spillet med at alle er infected? Ja. Det tror jeg. Ja. Det er jo basert på tegneserien. Ja. Altså, TV-serien er jo altså, basert på tegneserien sånn sett, men spillet er ikke basert på TV-serien, men
tegneserier. Ok. Men alle er infektet, og så blir du zombie når du dør, eller sånn det? Ja. Det må jo være en kur for det, for før eller siden. Ja, jeg vet ikke. Jeg har bare sett første sesongen av serien. Og så har jeg spilt spillet. Første tre episoderne, tror jeg. Jeg runder det aldri. Det er ganske bra. Ja, men, det virker helt ok. Jeg føler meg litt ferdig med... Nei, jeg orker ikke flere Telltale-spill. Ja. Sorry. Alle, de er så like. Det er så irriterende at du kjenner igjen... Liksom mellom forskjellige franchises, og så ser du at det er samme... engine og samme animasjon eller noe sånt. Ja. Rønner du Fire... Nei, du spilte ikke Firewatch 2? Jo. Gjorde du det? Det spilte jeg i gjennom. Likte du det? Så slutten var på oss. Ja, det synes jeg også. Ja. Virker som folk er 50-50 på det spillet. 50% så likte det, og... Eller 50% som ikke likte det, og 50% som lurer seg selv. Jeg kan ikke skjønne hvordan du kan spille gjennom det og være fornøyd med den slutten der. Ja. Du lyver til deg selv. Akkurat som jeg gjorde etter Mass Effect 3. Jeg sier det bare for jeg vet hvordan det er. Billy lyver til seg selv også. Hvis han tror han kan komme vekk fra dette her. Med friheten sin. Hva er det, hvor er det vi skal nå? Vi må reunite oss, først og fremst. Men jeg tror jeg må ha gått feil en eller annen plass. Hvor er vi? Vi er her. Så, ja, det er jo veien ut. Jeg kan ta heisen der, og så gå til, ja, ned der, kanskje. Imitativ, ja, det var tre fine farger å velge mellom i Mass Effect 3, det er helt sant. Jeg håper de slipper ut en sånn en samlepakke, på PS4 og Xbox One og PC-versjonen som støtter kontrollersupport av Mass Effect 1, 2 og 3 før 4-en kommer. Eller før Andromeda kommer. Det burde de gjøre, ja. Ja. Jeg vil ha kontrollersupport på PC-versjonen. Ja. That's all I want. Jeg lurer på om det spillet... Jeg lurer på hvordan Andromeda blir. Jeg håper det blir bra. En annen sånn bullshit-ting i Mass Effect 3 var det der Galactic Readiness. Greia. Ja. Som betyr ingenting. Det hadde noe å si for slutten, men... Ja, men ikke helt på slutten. Nei. Det forandrer ingenting der. Eller det... Jeg tror det er noen sånn... Enkelte deler av FMV-en på slutten, så du ikke får se, eller noe sånt. Ja, det er noe sånt. Tullbar. Nå har jo alle som skrev Mass Effect Andromeda sluttet i BioWare. Ja. Så de tar vel sikte på å klare seg uten fra nå. Kan jeg skupe noe her for dere som ser på denne streamen da? Jesus, drept en padda der, holy shit. Jeg tror vi tok den. Det var tydeligvis flere. På nå til uka, tror jeg det blir, så
Jeg har et intervju liggende med Rihanna Pratchett, som skrev Tomb Raider-spillene, de to nye. Og Overlord og Mirror's Edge skrev hun manuset til. Ja. Jeg har allerede spilt inn det intervjuet, og det kommer ut nå til uka. På Red Crew. Mm. Så nå fikk dere vite det, dere som ser på streamen. Ikke noe sånn kjempe big deal kanskje for alle, men jeg synes det er big deal for meg. Ja. Jeg synes det er kult å gjøre sånn. Mm. Kan vi håpe på fire farger på slutten av en drømme da? Nei, jeg får håpe det. Nei, Notorious Zero. Nei, hva er det så for noe? Notorious Zero. Nei, jeg snakker ikke om Terry Pratchett, for jeg tenkte det at det er jo sikkert lei av å få spørsmål om. Ja. Så jeg nevnte faktisk ikke Terry overhovedet. Jeg ville heller at hun skulle snakke om ting hun gjør. Hun nevnte ett prosjekt som hadde med han å gjøre, men ellers så snakket vi ikke om Terry Pratchett, nei. Tenkte jeg litt sånn, det hun jeg ville intervjue, og det er litt sånn frekt egentlig å spørre om hva faren hennes, ja. Spørre om hans sine ting, liksom. Mm. Hun har sikkert lyst til at hun skal bli kjent for sine egne ting. Ja, det tror jeg nok. Hun var spilljournalist før da. Hun jobbet i PC Zone bladet. Ah, ja, ja. Som ble lagt ned i 2010. Ja. Let's regroup. Har vi batteri nå? Har ikke funnet batteri enda. Men, husker du den demningen som var? Ja, ja, ja. Skal vi gå dit nå? Jeg tror det. Må bare finne ut hvor den er. Jep. Au. Skalla hun i veggen. Der er den. Så, det er en heis som går derfra. Der, ok. Vi må tilbake til det som Bimmy var. Har du lest noe i Terry Pratchett, du? Bare litt. Jeg har lest en bok. Ja, jeg har lest tre bøker i Discworld. Ja. Jeg leste de to første, som er The Light Fantastic og The Color of Magic. Vel? Også leste jeg Interesting Times. Cool. Har vi Red Chemical? Ja. Det er bra. Har vi Blue Chemical? Nei. Det skal være en sånn... I det rommet der du drepte det insektet. Virker det som det skal være en Blue Canister. Ok. Vent litt. From the damn control room, move Rebecca North into a small lab. Du skal mikse blue og red chemical til å lage syre. Mm. Og så skal du blande det med industrial water. Og så får du battery fluid. Ja. Ja, Pratchett, den var bra, bra til å skrive, altså. Den var det. Mm. Han hadde vel Alzheimer's, men han døde før, han døde av noe annet, tror jeg. Hvor tid var det han døde nå igjen? I fjor. Var det i fjor? Tror det var i fjor, eller for 2 år siden, en av de.
er vi på vei nå? Finner Blue Chemical. Ja, bra. Og så er det ikke mye igjen, altså. Nice. Ba-ba-ba-ba-ba. Stadig nye leeches å tråkke på. Yep. Never ending. Jeg husker ikke hvor det var. Nei, ikke jeg heller. Eller vent litt. Ta på en karte. Vi skal være i nærheten av Damn Control Room. Ja, jeg vet. Åh. Ja, det er noen vei her, tror jeg. Jeg låste den opp. Ok. Fra den andre siden som Rebecca. Aha. Ja, så der. Blue canister. Mix that ass. Og så blander du det med purity water. Okay. Ja. Nå er det battery fluid. Ja. Men. Men det holder vel ikke. Vi må vel ha noe å legge det opp i. Se. Room with large... Se. The room with the large capsules. Is that reunite them via the stairs and be in the room with the large capsules? Dette er vel trappene. Ja. Så, Ah, Lars Rikard. Du som ser på, jeg kjenner ikke igjen navnet. Man. Så bra at du ser på. Hva er det vi skal gjøre i det der rommet med de der store kapslene? Du skal... Det er et batteri der. Ja. Og så skal du... Men du må være to for å få tak i det. Du må booste Rebecca opp. Ok. Jeg husker ikke helt hva for rom det er. Nei. Ikke jeg heller. Altså, det er rett etter du var i det der... Det virker som det er helt i nærheten av det der du lagde battery fluid, altså. Ok. Da kommer vi tilbake igjen. Ja. I et av rommene etter du gikk opp trappa. Det er bare ikke noen rom der med noen... Nei. Men det å reunite, det brukte jeg ganske lang tid på, og tok en sånn omvei og litt sånne ting, så det. Ja. Men hvordan du reunites, altså det er ikke forklarende i det hele tatt. Nei, det er jo ikke det. Så det at de bruker det som en sånn faktor til å si, ja, nå er du reunited, så nei, nei. Det, liksom, det er bullshit. Ja. Så det, ja, jeg mistenker at, ja. Men det er, vi finner ut av det.
Det er et rom med flere sånne plague crawlers. Har vi vært i et? Flere av de der bugsene. Ja, det er vel der vi fant... Vi var der som Rebecca. Ja. Men vi drepte en på et sted. Det var flere inne i sånne kapsler. Ok, ja, ok. Ja, men da er det der da. Faen. Da skal vi dit da. Åh. Det var noe piss. Det er ganske tedious, synes jeg. Ja. Du skal gi henne en boost for å få tak i et batteri, I don't know. Grab the battery. Du skal være i dette rommet her. Ja. Kan jo hende det her også for så vidt, men... Nei. Nei, gå inn igjen der, og så se om... Det må jo være der. Vi går ikke og bærer på et batteri, da. Nei. Nå. Hva er det nede i trappen her? Hva er det helt? Et nytt rom. Må vi være der da? Kanskje. Da var det, vet du! Vi har ikke vært her. Nei. Der er batteriet. Ja. Get that battery, son. Hva tror du sjansen var til det kom en bossfight nå? Eller en eller annen fiende som kommer og... Det er ikke noe. Eller ikke bossfight, men en eller annen fiende. Nå skal du til forkliften. Told ya. Ja, altså da, ja. Skyr dem. Drep de. Ok, Billy. Fiksa det han. Lock and load. Yeah. Locked from the other side. Ja, det hadde sikkert vært mye enklere hvis jeg bare hadde gått over demningen, ja. Det var det jeg skulle ha gjort. Yep. Nå må vi gå ut. Ja. Tilbake til demningen. Og så må vi til forkliften. Yep. Men det er jo faktisk på veien da, så det... Altså, lag batteriet. Jeg venter med det til vi går bort der. Hallo, panser. What's the haps? Hva skjer? Skal vi se, det var her jeg gjorde det, ja. Kan jeg... Nei. Nei, det var...
gjorde feil. Jeg skulle ikke ned trappa. God damn it. Hvor tid kommer mer XCOM 2? Vet ikke helt. Jeg har ikke lyst til å love noe, men jeg kommer til å spille mer senere. En easter egg for å få karakteren til å kline, ja. Det høres veldig sannsynlig ut, Lars. Ja, kjempesannsynlig. Spesielt etter den forrige tipset du kom med, så er jeg veldig, tror jeg veldig på det du sier. Shit, dude. Forklift. Ja, også, vi må sikkert ha det keycardet til den demningen, tror du ikke det? Kanskje. Everything's coming up, Milhouse. Det var praktisk. Jeg slapp å liksom skifte over til å plukke opp kortet. Jep. Det var den eneste gangen i spillet de gjorde det praktisk. For det gjør jo ikke det resten av spillet, så jeg skjønner ikke... Jeg forventet at du måtte gjøre det selv. Ja. Så må vi komme oss på til demningen. Ja. Hva er det du mente det skjedde med Billy på slutten av spillet? Hva er det du tror skulle skje? Nei, at... hun lar han gå. Fordi hun vet at han er uskyldig og sånne ting. Ja. Og så forsvinner han sporløst. Hun bare, ja. Lever livet sitt som flyktning. Jep. Jeg tror du er inne på noe. Ja. Ok, nå må du sørge for at du er stacked. Nå er det bossfight. Ja. Men det skal være litt ammo på veien dit. På vei der du skal. Ja, mer enn nok har glamour. Og fire har mange glamour. Spiller på easy. Dette går helt fint. Det går fint. Hvis du får sjansen til å save på veien, så... Men det er sikkert et save point før bossen. Ja, så får vi det. Jeg tror også det er. Så, skal vi se her. Dette var feil vei, tror jeg. Ja, stemmer det. Jeg skal inn der som med den der døra som du må snu på. Ja. Eller, ja, snu på det hjulet. Holy crap. Hellig drit. Hva er det du sitter og gjør på mobilen? En mail om en t-skjorte som ikke ble levert riktig. Oi. Det må vi jo fikse på. Ja. Men ikke, ja, vi må det på et vis. Men det er ikke vår feil. Send til riktig adresse. Men av en eller annen grunn blitt lost. Er det lenge siden vi sendte den? Ja. Ja.
Nå er det ikke så mange igjen å sende ut. Nice. 3-4, kanskje. Det er rart ikke skrivemaskin på dette rommet her. Musikken får det til å virke som at det burde være det. Ja, absolutt. Se på den kalenderen. Med pin-up-plakaten. Billy står i veien for plakaten. Mm. Der, ja. Se der, ja. Woo! Hva er det nærmest seg? Ja. Vi har ikke grenade launcher, men vi klarer oss den. Ja. Den ligger nå i mansionen. Åh. Det er ganske lang tur hvis vi skal gå og hente den. Det tar sikkert et kvarter å gå dit. Ja, sikkert. Om kartet er. Så må du også sjekke kartet hele tiden hvis du skal til mansion. Mm. Jeg husker ikke helt hvor jeg er henne en gang ennå. Det er nærheten av den heisen. Ja. Det er ikke noe problem å komme oss der bort nå. Nei. Sånn sett er det ikke så veldig langt å gå. Men... Skal ikke Bimmy få noe helse med seg? En healing item? Han har vel ikke noe? Det er sant. Han burde ha. Rebecca har, sant? Ja, jeg tror jeg har to ting, faktisk. Prerendret vannet ser ganske bra ut. Det gjør det. Nå vet du. Vi skulle hit. Jo, det er her vi skal. Ja. Eneste veien å gå videre, så vidt jeg vet. Det er keycard. Ja. Beep! Du kan beholde det, hvis du vil. Ja, ja, men altså... Hvis spillet forteller meg at jeg ikke trenger lenger, så... Ja, ja. Trenger ikke lenger. Nå vet du, folkens, nå nærmer vi oss slutten på dette spillet. Mm. Boks med magnums. Yeah. Good to go. Lock and load. Yeah. Neste spill er, jeg vet ikke, vi får se. Kanskje Resident Evil 6. Ja. Eller Revelations 2. Se. På dette tullet.
Marcus? No, you can't be. What's going on? 10 years ago, Spencer had me assassinated. God damn it, det her er noe bullshit, ass. Da skifter han plutselig stemme og unge. Er ikke det litt overkill? Wesker. Yep. Oh, time to die, Doctor. I will take over your research. Ja vel. I am evil. Dårlig voice acting, ass. Ganske balle voice acting. Yep. Ja, altså, vi kan spille XCOM 2 og sånt, men vi kan ikke spille det sammen, Torkil. Da blir det at en av oss spiller... Vi kan for så vidt sånn sett ikke spille dette heller sammen, men vi skal spille et co-op-spill. 10-virus er fiksa han. Eller? Beware, Hvorfor har det den effekten på han å gjøre andre til zombier? Fordi han hev T-viruset i en sånn slime-ting, og så var det den som infiserte. Ja, ok, det var det. Og nå blir han til et fucking stort monster. Ja. Fordi det er Resident Evil. Yep. Se der. Nydelig. Nasty. Ja. Ok. Han er nok ikke død helt. Nei. Calling it now. Ok, så skal du plukke opp hver deres av de der, antar jeg. Det er som en nøkler. Plukk den opp, for faen. Sånn, ja. Det er tålmodighetsprøve. Shaft key. Shaft! Yeah. I can dig it. Who is the man? Who would risk his life for a brother man? Shaft! Det er referanser fra før jeg ble født. Ja. Jeg har ikke så mange av de. Damn right. Turn the key. Fuck you. Du sto ikke helt riktig. Sto ikke helt inntil. Faen, altså. Ok. Get to the chopper. Yes, save. Do it. Do it. Obtain all keys and use them all. There is a typewriter. Achievements. Legal achievements. Yeah. Nå er jeg på satt 50.000 nå. 50.000 G. Ja. No. Jeg ligger enda på sånn 40.000 et eller annet, tror jeg. Kanskje 30.000 et eller annet, jeg er ikke helt. Det er lenge siden jeg har brydd meg. Nice.
Det var ikke plass. Ja, ja. Ok. Men shotgun er greit å ha, da. Shotgun. En healing item hver som gjør full heal, det burde holde. Ja, enig. Kom bossen tilbake igjen. Yep. Jeg tenkte på det topp. Fikk jeg et tips til topp 5. Ja. Topp 5 heiser. Ok. It's the queen! It's the queen? Er det det vi kaller den nå? Ja, Leech Queen, eller? Must go faster, must go faster. Topp 5 snegler i spillet, ja. Ja. Jeg kan ikke komme på noe særlig. Det er snegler i Adventure Island, eller Wonderboy. Mm, ja. Nei, det går ikke an å lage topp 5 av det. Det er ikke mange nok. Holy shit, se på den der. Bare fyre løs. Ja. Sånn. Må ikke være nei. Nei. Ja, sollys dreper. Ja, og salt. Ja. Du synes du har litt salt på den. Nei, det kan ikke være den. You work on the windows. Got it. I'll use my charm to distract your majesty. Okay. Gate operation manual. Oh my god. To open the heliport in case of emergency, follow the procedures below. Removing the lock. There were four locking mechanisms in the room which must be activated in this order. Southwest, northwest, southeast, west. Kan du notere ned de, sånn at vi slipper å... Vent litt. Ta et bilde av skjermen. Det er det som holder. Ja. That's all we need. Men jeg lurer på om du skal spille som... som Billy, faktisk. Jeg er ikke helt sikker. Vi ser hva som skjer. Ok. Skal du distrahere Queen? Rebecca gjør det der av seg selv, hun. Problemet er at hun må være i fred. Det var en? Jep. Så du trenger ikke tenke på det? Skyt. God damn it. Spring etter han. Sånn ja. Det var to? Yep.
Topp 5 sveiser, det er... Jeg har en sånn en på lager. Topp 5 hestehaler. Geralt vinner. Ja, Bjørn er... Han er på lista, i hvert fall. Skikkelig nasty. Uh-oh. Var det alle? Er det en igjen? Ja, bruk helse nå. Nei, ok, ikke bruk helse. Reload den her flyer. Ja. Det er easy, vet du. Ja. Det var faktisk easy også. Spennende. Jeg håper om de klarer det. Ja. Sånn. Steffen, jeg tror de har gjort easy mode lettere enn det var før. Faktisk. Jeg vet ikke om det var vanskelighetsgrader før en gang. Jeg husker ikke. Slow-mo! Ja, nå hopper han til sies, plukker opp gunneren og skyter mens han er i luftet. Nei. Nei. Missed opportunity, Capcom. Ja. Lame! Det var en lame one-liner. Sug hollow point. Ja. Det faktisk gjorde sånn at han gikk opp i flere biter. Det var vel sola som gjorde det, kanskje. Ja, kanskje. Jesus! Get the fuck out! Ok, det var nice. Det likte jeg. Se nå, vet du. Det du tenker på er Resident Evil, bare Resident Evil, ikke Resident Evil Zero. Steffen. Ja, stemmer det. Det er et annet spill du snakker om, ja. Ja. For der, i dette spillet så vakner ikke zombiene til liv igjen, sånn som de gjør i remaken av Aiden. Der er mansionen til Aiden, ja. Lolle. Jeg synes ikke du skal gå der, Rebecca. Nå er det morgen, ser du det? Ja. Eller er det kveld nå? Jeg vet ikke. Nei, det er sikkert kveld, ja. Fordi Resident Evil 1 begynner jo på natten. Ja, ja. Så. Se nå. Du har det rett. Og lar han gå. Jep. Yep. Ja, for det er ikke reanimated zombier i dette spillet. Ok. Later. Nei. Nei. Åh. Kan ikke det. Jo da. Det går helt fint. Var det en zombie-sommerfugl? Det var sikkert det. Det var Resident Evil Zero. Ja. Jeg kan få en achievement. Du får kanskje en achievement etter creditsen. Ja. Det kan du skippe. Ja. You can now play Leech Hunter. Alright.
Bitch Hunter. Og Wesker Mode. Wesker Mode? Ja, da er Bimmy Wesker i stedet. Seriøst? Endrer de på storyen? Nei. Hæ? I cutscene og sånt, så er han fortsatt Bimmy og sånt. Det er bare at han er Wesker. Han har Wesker skin, basically. Ok. Og jeg tror han har litt sånn av en andre abilities også, faktisk. Okay. At han, det er en annen spillestil på han. Men jeg er ikke helt sikker. Jeg har aldri rundt dette spillet før. Ah, okay. Og sånt, så, ja. Men ja, det var Resident Evil Zero. Da var jeg ferdig med det. Da har jeg faktisk rundet det spillet. Yeah. På easy. Det var ganske lett. Men kunne ha spilt det på normal. Ja. Men da hadde vi ikke vært ferdig nå. Nei, sikkert ikke. Yeah. Ok, folkens. Takk for at dere så på. Ja. Det var Resident Evil 0. Yeah. Men jeg fikk ikke achievement for å runde det. Nei. Det var irriterende. Ja, trist. Eller kanskje det... Skal vi se hva achievement er først på dette spillet? Nei, dritt det. Ok, greit. Ha det! Hei da!